Skal vi finne på noe gøy i kveld? Mamma, jeg prøver liksom å tisse her. Hei så folkens, Supercliff her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg vi skulle starte en ny serie, nemlig Through the Woods. Så vi ses bare in game. Utforske litt, ja, mamma. Ok? Ok. Men ikke gå ned til bryggen, da. Den er pillrotten. Ja da, ja da. Ok, da vi i in-game her, folkens. Så... Skal vi se. Første gang jeg spiller dette. Og jeg har sett at mange andre har spillet dette. Jeg har ikke giddet å sett på det siden når andre YouTuber sier at jeg skulle lage en serie om dette selv, så jeg har lyst til å bli overrasket hvis dere skjønner. Så, der blir den ok. Så, hvordan er det man gjør dette? Skal vi se. Jeg har hørt at dette er et nordisk spill. Så, er det sånn, ok. Ja da, hvordan er det man gjør dette? Ok, her er det en brygge, ok. Skal vi se her. Ok. Kommer. Da blir det pizza, folkens. Yay, let's do this. Skal vi se her. Hva blir å skje, tror jeg? Ok, skal vi se her. Mamma. Mamma, våkna. Våkna. Du har sovet bort halve dagen. Sorry. Jeg skal stå opp nå. Må du være oppe hele natta? Du er jo så trøtt hele tida. Jeg kom opp hit for å jobbe. Og du skulle være hos bestemor og bestefar denne helgen. Unnskyld. Jeg skal bare ta meg litt kaffe, så... Kan vi dra ut på nattfiske nede ved bryggen eller noe? Jeg må egentlig bare på do. Men det er så mørkt ute. Ok. Gå og hent lommelykten du, så tar jeg kaffen etterpå, jeg. Oi, se på stjernene, Espen. Ok. VNT. Kommer du, eller? Jeg trodde du måtte sånn på do, jeg. Jeg må det. Der, ja. Du venter rett utenfor, ikke sant? Selvfølgelig. Jeg tror han Espen er litt sånn småredd. Bare litt grann, kanskje litt. Skal vi finne på noe gøy i kveld? Mamma, jeg prøver liksom å tisse her. What the fuck? Vi kan godt lage litt kakao om du vil. Hallo! Ja, ja. Kan du
gå litt vekk. Jeg klarer ikke mens du står der. Ok, lille mann. Jeg går bort nå. Ja. Da står det her og venter. Så, til det her. Jeg gleder meg til å lage en serie om dette, men jeg håper dere liker hype som meg, folkens. Så, tror hva som egentlig blir å skje, liksom. For det er derfor jeg ikke gidder å sette så jævlig, så jeg faktisk skal bli overrasket selv. Ok. Skal vi se her. Ok. Skal vi se. Hva som gjemmer seg, tror du? Hva som gjør seg her? Er det sånn at han... Hvor det blir av en Espen, egentlig? Skal vi se. Han er der en dag, ok. Kanskje jeg skal bare gå og utforske litt ute på brygga, var det denne veien man gikk til brygga? Skal vi se her. Er du ferdig, lille mann? Espen, hvorfor svarer du ikke? Espen? Espen? Hæ? Slutt å tulle deg, Espen. Jeg orker ikke noe. Hvor... Hæ? Jeg mener det, Espen. Kom ut, da. Wait, what? Herregud! Hva er det du driver med, Espen? Jeg måtte bare se om jeg klarte å skremme deg! Å, herregud. Nærme, men ikke helt. Skal vi gå inn igjen? Nå spørs det om jeg gidder å lage kakao til deg. Å, kom igjen da! Jeg er bare tulla! Vær så snill, lage kakao likevel. Ok da, men ikke skrem meg sånn igjen. Og da får du hjelpe til. Ok. Kan jeg gå ned til brygga i morgen tidlig? Jeg vil se om det er noen krabber der nede. Jeg er rimelig sikker på at du ikke finner noen krabber der, dessverre. Det er bare ferskvann. Og bryggen er ødelagt, så ikke gå ned dit alene. Greit. That was she said. Men jeg vil fortsatt ha kakao. Jeg kan ikke late som at jeg var noen god mor. Da Espen ble født, følte jeg til min store overraskelse ingenting. Mitt verste mareritt var blitt i virkelighet. Og jeg ble nødt til å oppdra et barn jeg ikke elsket. Etter hvert mistet jeg kontakten med venner. Og pappaen til Espen og jeg begynte å krangle mer og mer. Jeg ble bitter overfor begge to. Og en dag ble jeg sittende igjen alene med Espen. Men ettersom Espen ble eldre, begynte det å gå opp for meg at jeg var glad i han. Jeg var så glad i han at det nesten gjorde vondt. Med tiden så ble han min beste venn, min lille yndling. Og jeg mistet han. Vi mistet hverandre. Og jeg tror ikke jeg kommer til å klare å tilgi meg selv for det. Eller Espen, for den saks skyld. Espen, du kunne jo ha vekket meg da. Espen, vil du ha litt frokost eller lunsj? Jeg har kjøpt en egg og bacon. Han er vel ute et sted. Jeg får lese, ok. Hei mamma, du sover alltid når jeg våkner. Det er dritt ute og... Det er dritt ute og leker. Ok. Espen. I'm coming. Skal vi se. Skulle jeg ikke få lov å gå ut? Skal vi se her. Skal vi se her. Må bare utforske litt grann. Skal vi se her.
Der kan jeg gå ut. Nice. Espen! Hvor det, Espen? Espen? Det kaldt. Hva gjør han her ute? Ja, det lurer jeg også på. Espen! Du har vel ikke gått ned til bryggen? Jeg sa du ikke fikk lov til det. Hei! Hei! Kom deg vekk fra sønnen min! Wait, what? Der er jeg. Å, herregud! Espen! Kom deg vekk fra han! Espen, jeg kommer! Nei, Espen! Kom igjen! Shit! Hva vi gjør nå? Åja! Nei, faen! Vær så snill! Hva er det du gjør? Espen! Espen! Kom igjen, svøm! Å, herregud, jeg var falt i vannet. Espen! Å, nei! Nei! Espen! Svøm da fortere! Svøm fortere da! Kom igjen, nei! Nei. Through the woods. Kom igjen. Ok. Er det her? Nei, folkens. Nei. Espen! Ok. Kom igjen. Hvor er Espen henne? Der er det vikingskip der. Kom igjen. Kom igjen da. Oh shit. Hvordan kan være denne, tror jeg? Ja. Åh, hvorfor funket telefonen inn? Nei, der. Det må jo du skjønne når du har vært og svømmet opp i vannet. Kom igjen. Hvor kan Espen være denne? Espen! Dette kan ikke være mulig. Espen! Shit. Hva som blir skjedd her? Shit. Ok. Nei, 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 nei. Hæ? Hvordan skal jeg klare å finne den i dette? Hvordan kan jeg være denne, tror du? Jeg må kanskje gjennom her. Espen! Ja, hva som står på? Hva som står her? Dette må vel være et lite spor. Skal vi se her. Ok. Hvordan? Hæ? Hvordan skal jeg få kunne kommet meg gjennom her? Nei vel, bare vær sånn. Bare vær sånn. Det må det vel være en plass jeg kan komme opp på gjennom. Hvorfor tok de sønnen egentlig? Det skjønner jeg ikke. Folkens, jeg skjønner ikke hvor jeg skal henne. Stakkars Espen. Kan jeg gå imellom her? Prøv å gå en annen vei, kanskje. Skal vi se. Jeg er faktisk på vildspor, folkens! Wow. Ok, skal vi se her. Men sånn, det er jo skikkelig bra kvalitet på det spillet her. Det skal de faktisk ha. Det skal de faktisk ha. Skal vi se her. Skal vi se her. Kanskje jeg har funnet plassen. Jeg skal over en bru her. Tror jeg. Oh shit. Hallo? Hvordan kan man være her inne? Herregud, hvem som... Hei! Har lyst til å... Er det noen der? Ja, det lurer jeg også på. Kanskje jeg finner noe her? Ja. Yeah. Hva er det trukket på? Der, ja. Åh, Gud. Ok. Ok, skal vi se her. Shit, ass. Men blir jeg bare ledet på vildspor nå, eller? Nei, jeg er fortsatt her. Ok, her var det et lys. Las. Skal vi se.
Gammelen kom til landsbyen i går. Det gamle kreket tok med seg Raiders sønn til Utheimen. Utheimen. Det var ingen som så han komme, enda til tross for nattpatruljen. Den vettskremte gutten lagde ikke en lyd, stakkar. Vi skulle bare stormet opp dit og satt en stopper for det hele, hadde det ikke vært for de dørene. De forbannede dørene åpner ikke for oss. Vi får inderlig håpe gutten til Raider var den siste. Den forpeste udyre. Hjerterota hans må være rotten som rakfisk. Hvis han har et hjerte og åsene gjør ingenting, forbannet være hele gjengen av dem. Og måtte draugen få klørne i morderen, gamle Erik. Ok. Erik. Erik. Kan det, det gikk et sagn i byen jeg bodde i som liten, om en skikkelse de kalte gamle Erik. Det ble sagt at han snek seg inn i folks hus om natten og tok med seg rampete barn. Foreldrene mine sa alltid at jeg måtte oppføre meg, ellers kom gamle Erik for å ta meg. Det slo meg ikke i det hele tatt akkurat da at personen i boken kunne være den samme mannen som i sagnet. Men litt senere var jeg ikke like sikker lenger. Kom her. Skal vi se her. Oh shit. Det er ingenting man kan gå løs på her. Skal vi se her. Det her er bare skummelt. Det er noe her oppe. Som man kan... Skal vi se. Der ja. Kan gå. Fint svart. Men sånn som... Her, nå skjønner jeg ingen verdens ting. Og her er noe. Den er Espens. Han må ha mistet den. Ja. Jeg kommer, lille mann! Bare flaks, ok. Espen var så glad i refleksene sine. Han samlet dem fra ukeblader og frokostblandinger. Og jeg kjøpte en del til ham på bensinstasjonen ved huset vårt. Ok. Han pleide å henge dem fra gardinstangen på soverommet vårt på hytta. Og lyse på dem med lommelykten om natten, for å se dem skinne og blinke. Jeg kunne ikke tro at dette faktisk skjedde på ekte, men noe jeg var helt sikker på var at refleksen jeg fant der var hans. Det jeg ikke visste da, var at han hadde lagt fra seg flere, som jeg kunne følge. Og så lenge jeg snublet over de her og der, visste jeg at han fortsatt var i livet. Oh shit. Mørkstad. Skal vi se her. Er jeg på rett vei nå, folkens? Espen! Vi kan ikke være alt for langt foran. Skal vi se. Jeg skjønner godt at det... Hvis det hadde skjedd med min unge den gangen her på unge, da er det også litt av drongen, for å si det sånt. Svarte. Ser ut som han har dratt vekk brua. Ja. Shit, da kommer han ikke igjen. Hoppe over. Jeg må se om det er en vei rundt. Ja, nå skal vi gå og se om det er en vei rundt her. Shit. Kommer han igjen? Nei, ikke gjennom der. Shit, altså, det her var jo helt sykt hvor vanskelig det skulle være for å finne han. Jeg må kanskje tilbake dit, ja, det må jeg helt sikkert. Jeg må sikkert helt sånn tilbake hit, siden når man ikke fant en vei. Det er bare noe jeg tror. Jeg er ikke helt sikker på om det er sant, for å si det sånt. Skal vi se her. Åja. Wow, jeg kan gå ned her. Det vet jeg ikke, det tenkte jeg ikke så mye over. Skal vi se her. Hvordan er jeg? Vi ser her først.
Ja, her var det jo ingenting. Hva de tegnene der betyr, liksom. Skal vi se her. Holy shit. Dette her må jo bety noe. Skal vi se. Det er Espens lommelykt. Ja, ok, jeg er på lett vei. Nei, Espen, vær så snill. Ikke skade ham. Du våger ikke røre ham. Hold ut, Espen. Jeg er på vei. Det var alt for i dag. Jeg håper du likte første episode av Through the Woods. Hvis du likte den, så sett en tommel opp. Husk å abonner på kanalen hvis du er ny. Så snakkes vi i neste video. Hva enn jeg laget. Ha det bra.